Ok, så har vi en likning med både decimal og brøk, og jeg har egentlig lagt den ut på YouTube før. Kanskje noen merket jeg tok en liten feil. Det var bare bitte lite, men det var jo feil. Og før jeg leste den igjen på nytt, så har jeg lyst til å vise den feil jeg har gjort. Så her er arbeidet fra siste gang. Og jeg kom til svaret som var 20,45. Og så lurte jeg da, er det riktig? Fordi jeg trodde det skulle være en hel tall. Svaret skulle være 20, ikke 20,45. Det som er litt rart er vanligvis når du tar feil, så blir det stort. Så blir svaret sånn helt ute i verdensrommet. I stedet for sånn veldig nær, som denne var. Så kort sagt, jeg prøvde å fjerne brøken ved å gange alt med 0,5. Og det er jo greit. Men problemen var at når jeg ganget den 0,5 med den negativt 0,05, jeg glemte å ta med den minustegn her på den 0,5. Så det skulle vært minus 0,5 ganger minus 0,05. Og når vi ganger minus med minus, så blir det pluss. Så det skulle vært en plusstegn der. Og siden den var bare en bitte liten del av alt, så ble svaret ganske nær til riktig svar. Så det var feilen. Men nå skal jeg gjøre det på nytt og prøve å gjøre det riktig denne gang. Så jeg tar bort en gammel greie, og så kan vi begynne igjen. Så det blir det samme at brøkene er litt forstyrrende, litt plagsom, og har en likning at vi skal prøve å løse. Så det vi skal gjøre er å gange begge sider med det som er i bunnen her, 0,5. Og andre siden også. Vi skal gange alt med 0,5. Og det betyr at vi skal gange det med det. Og så skal vi gange dette, som betyr ja, hele den brøk. Og så skal vi gange andre siden, og det betyr at vi ganger både av de verdiene her med 0,5. Så her kan vi begynne. Og hvis vi husker at når vi ganger med 0,5, det er liksom ganger med halv, det er det samme som å dele med 2. Når vi tenker sånn, så det er litt lett å løse. Hvis vi deler 1,2, deler det med 2, så får vi 0,6x da. Når vi kommer over hit, da er det minus, siden den minus står der, det må vi ikke glemme, som jeg lærte. Når vi ganger minus 0,5, med alt av dette. Sorry. Spole tilbake litt. Først ganger vi den hele brøk med 0,5. Og når vi gjør det, så kan vi krysse ut den 0,5, og så vi krysser ut den på toppen også, fordi de blir til 1. Og da kan vi skrive inn det som står her. Men det vi må ikke gjøre er å glemme å ta med den minus. Så når vi tar med den minus, så blir den 0,18x. Det blir minus 0,18x. Og når vi tar med den minus i den minus 0,05,
Da blir de to minustegn til en plusstegn. Og det var den feil jeg tok før. Så pluss 0,05. Da har vi tatt venstre siden. Høyre siden. 0,5 ganger 0,4x. Det er samme å dele med 2. Og det blir til da 0,2x. 0,5 ganger 8,9. Dele 8,9 med 2. Og det blir til 4,45. Så nå kan vi kan jobbe videre med de desimalene som er i likningen. Så det går an. Men det kan av og til bli litt plagsom da, hvis vi må dele med desimaler og pluss og minus, og kanskje ganger med desimaler. Det går an, men det er kanskje flere sjanser å ta feil. Så for meg, det lønner seg litt å bli kvitt også av de desimalene. Og hvordan vi kan gjøre det, er at vi kan se på alle de verdiene. Den desimal inneholder sånn en plass. Desimalen har en plass til høyre av desimalen. Den verdi har to. Den verdi har to plasser. Den har en. Og den har også to plasser. Så to plasser til høyre av desimalen er sånn maksimal. To plasser. Og vi kan bli kvitt av det da ved å gange de med 100. Da må vi gange alt med 100 på begge sider. Så vi ganger nå alt med 100 på begge sider av likningen. Når vi gjør det, så flytter vi på desimalen to plasser, ikke sant? Så vi flytter den en, to plasser. Og da blir den 0,6 til 60 x. Og neste er minus. Når vi ganger 0,18 med x med 100, da blir den til 18 x. Flytter på desimalen 2 plass. Sånn. Neste, det blir til 5. Flytter på to plasser, så blir den til 5. Går vi på andre siden, vi flytter desimalen to plasser her. Det blir 20x. Og flytter på desimalen her i den verdi. To plasser, 1, 2. Og det blir til da 445. Så nå har vi tatt bort den ene brøk, og så har vi tatt bort alle desimaler, og vi kan jobbe med hele tall. Og da er det bare å begynne å rydde opp litt. Så vi kan kombinere de verdiene som er likt. Vi har 60x og minus 18x. Det blir til 42x pluss 5. På andre siden 20x og pluss 445. Og da kan vi kan ta x-verdiene over på venstre siden, og så kan vi ta den heltall 5, ta det bort og sette den over her. Da får vi alle x-ene på venstre, alle heltall på andre siden. Så når vi gjør det, vi skal ta bort 20x fra hver side for å gjøre det samme, og så skal vi ta bort 5 fra hver side. Så når vi gjør det, dette blir borte. Og når vi tar 5 fra 440, fra 445, så får vi 440.
Kom over hit. De femmerne blir borte. Og når vi tar bort 20x fra 42x, så får vi 22x. Da deler vi begge sider med 22. Og når vi gjør det, så får vi x og likt med, og når vi deler 22 med 440, det blir 20. Hvis du må se det, så 440 delt med 22 er 20. Så, nå har jeg gjort det en gang tid. For det meste har jeg gjort det akkurat det samme jeg gjorde det første gang. Men jeg har hoppet over den ene feil hvor jeg ikke tok den minustegn her og den minustegn der og gjort dem til den positivt tegn her. Så en bitte liten feil gjorde at jeg fikk et svar som var i nærheten, men ikke korrekt.